En V75-runde er unnagjort på Jarlsberg. Vi skal nå rette fokus mot det som skjer på søndag. Vi skal ta en gjennomgang av V75-runden sammen med hjemmekusk Lars Anvar Kolle. Hvordan har disse dagene vært så langt for deg? Nei, det har vært egentlig veldig bra. Jeg har vunnet løp i dag, så det er jeg godt fornøyd med. Vi begynner rett i den første avdelingen. Folk er spente på hva du tenker om styleløpet. Det er jo nå nummer 15, On Hold, som er favoritt sammen med Magnus Jakobsson. Tror du det er en vinner? Ja, det tror jeg er dagens beste banker, og den tror jeg bare vinner. Hvorfor? Den har vært tøft ute og gått utvært ute i tøft selskap i Sverige flere ganger, og vel ute i Harper Hanover, og det er en veldig god steierest. Ok, da går vi til den andre avdelingen. Deilig det å starte med banket om det skulle innfri da. Her er det Netherly Stream og Sven Ove Vassberg som har favoritt. Distansen den er 1609 meter. Tooltime er også mye spilt. Dine betraktninger her? Ja, det er litt mer åpent det løpet her sånn. Det er Netherly Stream står jo veldig fint i innerspor her, og Vilma Legrobak har jo veldig bra form, har vel kanskje ikke noen fordeler av kort distanse, men det er en 4-5 stykker som kan vinne her, så du må gardere litt grann med 1 og 5 og 6. Og, ja, min kan være Millie Gold som jeg kjører, kan være på tripperen, så det, bruk noen hester her. Wordy Hanover og har jo vært møtt bra hester her borte i Sverige. Ja, og da snakker vi om hest nummer 11, og så kan vi gå videre til den tredje avdelingen, og det er jo Anders Jahres pokalløp. 2100 meter, det er distansen. I øyeblikket så er Exodus Hanover som er knepen favoritt foran nummer 1, Chatham Express, Untersteiners hest i første spor. Er det riktig favoritt, Larsson? Nei, jeg holder den hest nummer 1, Chatham Express, med Peter Untersteiner for å være min favoritt. Han står bra til og er god fra start. Var jo ute på Bjerke her, og var jo ikke så langt bak. Vi har slått med lengdedrøyt da, så det kan være alternativ bankers forslag nummer 1, Chatham Express. Spennende det. Kan du si hvem du mener er verst imot, hvis man skal gardere? Ja, det er vel de to i bakspor. Exodus Hanover og Tripoline VP har jo veldig bra form begge to, så Bruno de Quattro har jo også veldig bra form, men står litt verre til denne gangen. Ok, det var den tredje avdelingen. I den fjerde avdelingen så er distansen 1609 meter. Fire Playboy Face er favoritt sammen med Kenneth Haugstad. Innersporet står Buttercup, som Rune Wiig kjører for Jasper-trener Arild Kåstad. Det er de mest spilte nå. Hva tenker du? Nei, her tenker jeg at den nummer 6, Rover de Al Solo, den var jo ute i langløp og ledet jo veldig lenge på Leangen sist, og jeg tror det at den distansen var litt i lengste laget for den forrige gang. Han ble litt hissig underveis da, så det er min favoritt, og hvis han skal gardere videre, så synes jeg egentlig nummer 7, Danselli, har en billigere oppgave enn han har hatt på lenge. Danselli, det noterer vi oss som en liten luring. Den er lite spilt i øyeblikket. Og så går vi til den femte V75-avdelingen, og her er det Digital Star som er favoritt. Jakter stolpe i raden sammen med Frode Hamre. I spor 7 så står Trespasser, som var veldig god i V75 sist. Er det de norske det står mellom her? Ja, det tror jeg på forhånd. Nummer 7, Trespasser, var jo veldig god på Leangen forrige gang, og fikk jo egentlig en veldig tøff første runde da, og stakk jo unna på lette bein til slutt da, så det er vel kanskje favoritten, selv om han står litt langt ute på bak bilen. Digital Star holder jo veldig fin form, og klart jeg har litt ambisjoner med min egen nummer 5, Escape Boko også. Den kommer ut etter litt av pause nå, men skal trene bra og er bra på sitt beste. Den er femte rangert nå. Hva gjør du fra start? Nei, han er bare middels fra start, så jeg må leite litt posisjon til å begynne med, men han tåler å gjøre litt av det selv. Den hesten har utviklet seg veldig fint de siste startene. Men du føler dette er et garderingsløp? Ja, da, det er det jo. Det er jo noen i bakspor her, og den hesten til Rune Wiig her har jo veldig stor kapasitet ennå, sammen med dobbeltspinn og jetbug også. Men det er en 4-5 hest her som den skal gardere på. Ok, så går vi til serie godbiten, det som er rosin i pølsa. Ulf Thoresens minneløp, Lars-Anvar, er blitt et veldig fint løp. Nå er det Papagayo E som er favoritten. Er det riktig? Har du sett hesten her på Jarlsberg, for eksempel? Nei, jeg har ikke sett den. Jeg vet han var nede og kjørte hurtig her, men jeg var ikke her da. Så Papagayo E er favoritt, det synes jeg egentlig er helt riktig. Han kan fort vekk sitte tidlig i tet her, og jeg tror kanskje Quickfix slipper teten ganske tidlig. Så jeg tror det er eneste savør imot. Du kan låse løpet på de to. Men hva med Bebe Sjøgleit? Jeg blir veldig imponert av hesten sist, og Fredrik Solberg har uttalt etterpå at han aldri kjent hesten bedre i trening. Vi husker jo denne duellen her fra tidligere.
tidligere. Ja, da, han var jo veldig god i fjor og viste jo klar for forbedring nå på Kalmar, men det var litt enklere motstand i Kalmar sist gang, så han møter klart bedre hester denne gangen, men jeg tror han står såpass langt ut at det Papagayo kanskje greier å holde den ute på startsiden. Ok, så 5 og 6 i den sjette avdelingen. Så går vi til finalen der pengene skal fordeles ut, og i øyeblikket så er det Twister Bee som er favoritt. Hvert galopper en del tull på slutten. Nå er det Solberg opp igjen. Vi har jo sett hesten her i Norge før. Er en favoritt i fare? Ja, det kan jo være. Han har vært litt hissig, jeg har sett i Sverige, og han hadde vel litt utur den ene gangen her i Sverige, det ble en omstart, så han kan hisse seg opp, men holder han seg rolig, så har den normalt en veldig god sjans. Han er veldig stor favoritt, den største i øyeblikket. Om folk vil gardere, sitter litt godt igjen til slutt her. Hvem setter du som verst imot? Ja, det er nummer 1 Republikk. Den har vist veldig bra formen på slutten, og gikk jo veldig bra i langløpet, og kan få det rette løpet her. Og så er det nummer 4, Divided by Zero. Den hesten er på vei oppover. Så samtidig så er Ridolino Park er veldig god på sitt beste hvis han ikke tok skade av Harper Hanover løpet seg forrige gang. Du kjører Space Bee, ingenting for spillerne? Nei, det er normalt ikke han er ute på for lang distanse, men han er rask fra start. Din beste sjanse om vi oppsummerer? Det er nok Escape Oko. Om man garderer litt, så skal han ta på den. Hjertelig takk, Lars-Anvar. Det var en liten gjennomgang av løpene. Ønsker du flere tips, så går du inn på rikstoto.no. Der har alle våre eksperter servert diverse tipsforslag. Og så må dere følge sendingen her på Rikstoto-direkten, som ruller og går hele søndagen med herlig transport fra Tønsberg.